alle sammen. I dag det 7 år siden 77 uskyldige mennesker ble frarøvet livet I det verste terrorangrepet på norsk jord. 8 mennesker her I regjeringskvartalet og 69 på Utøya. I dag vil vi minnes og hedre de som ble drept, de som ble skadd og de som forandret for alltid. I dag åpner det første nasjonale minnestedet etter terroren 22. juli, her I Lindalen, midt I hjertet av regjeringskvartalet. Det har blitt et verdig og vakkert minnested, og minnestedet består av 3 hovedkomponenter. Teppet laget av tromlet glass, det symboliserer alt glasset som lå I området etter terroren. Trærne, som sto imot bomba, symboliserer motstandskraft. Navneveggen. Veggen hvor navnene på våre 77 drepte av bærere symboliserer minnet. Minnestedet et viktig bidrag til å minnes og for å fortelle den sterke historien, gjennom en rød tråd. En veiviser I minne og læring, som går fra minnestedet til 22. juli-senteret her I regjeringskvartalet, over til Utøya, og minnestedet og læringssenteret der. Stadig flere skoleklasser besøker dem for å lære om vårt demokrati. Lære om hva våre unge, som så brått ble frarøvet livet, stod opp for, og hva slags samfunn de ville være om. Kunnskap vårt fremste forsvar mot hat, vold og ekstremisme. Det feige terrorangrepet var rettet mot hjertet av vårt demokrati og mot de mest sårbare, våre barn. I dag vil vi minnes og hedre de som ble drept, de som ble skadd, og de som forandret for alltid. Tusen takk for at dere sammen med oss her I dag, for å minnes våre kjære, de vi mistet. Vi glemmer dere aldri.